Hei da, folkens. I dag skal vi spille Among Us, første videoen. Så vi bare kjører i gang. Så første runden blir jeg da imposter. Det er veldig gøy. Så vi bare egentlig prøver å gå til et sted vi kan gjøre en task. Vente til kill cooldownen min er nede. Og som alltid gjør, så står jeg her og venter til kill cooldownen min blir ferdig. Og så er det en som tar emergency meeting. Og så skriver jeg what. Og det han sier da er at han skal dra. Altså han må dra. Og så sier Wasp 1 at min venn vote Chris. Og så skriver han I have to go by. Så det ender med at alle skipper. Og det er blå stemme på Wasp 1. Ok, så neste når du etter det så har jeg litt lyst å drepe Lime. Men killcooldownen min er jo på 10 sekunder, så jeg venter til jeg kan sabotasje. Og så ser jeg at lyset går ned, så da har jeg mulighet til å bare stå der og vente. Og så når den er ferdig da, så går jeg ned til shields. Og så tenkte jeg, skal jeg gå inn der, men så tenker jeg har vært der, så da er det litt obvious. Og vi vant. Neste runde, så ble jeg da crewmate. Og crewmates er jo alltid kjedelig å være. Så der egentlig prøver jeg bare å ha det gøy. Og der stopper jeg litt. Og så var jeg litt søs på Brun. For han plutselig bare stoppet. Så da var jeg litt redd for han skulle drepe meg. Og så går jeg inn til admin. Swiper card. Og når jeg er der inne. Så blir jeg da drept av Lilla. Så jeg bare lever dette gamet her. Og så går vi til neste runde. Og da er vi på neste runde. Og det her tror jeg, det her er, og da ble jeg faktisk imposter. Jeg ble imposter. Det er veldig gøy. Og her var det så dårlig syn. Så det var veldig vanskelig å få drept noen uten at det noe som var. For jeg vet på at de crewmates hadde veldig bra syn. Så vi går ned hit igjen. Gjør den samme tasken som vi har gjort før. Tar, lokker alle dører. Og så venter vi liksom litt sånn for at vi skal være sikre. Og så når døra åpner seg igjen, så går vi til admin. Og så sjekker vi litt på det kartet der. Og så ser jeg at lyset går, og det er bra, for da har jo de like dårlig syn som meg. Så jeg tar og dreper svart i kafeterien. Og akkurat da, så er det en body som blir reporta. Og her skriver jeg da where, for å være litt sånn mitt engelsk. Og så er det en som skriver blue, og blue det er jo da min teammate. Og alle skippet for han liva. Ok, neste etter det her, så var jeg litt usikker hva jeg skulle gjøre, for nå hadde jeg jo mistet min teammate. Så jeg tok O2, og der ser jeg rosa. Jeg vurderer om jeg skal drepe henne, og jeg, som dere ser så er jo cooldownen min på 5 sekunder, så jeg må jo vente. Og heldigvis så tar hun swipe card, så jeg rekker akkurat å drepe henne. Og så venter jeg, og de ser meg, og de tar emergency meeting. Og så, det, og så sier han da at jeg drepte søstra hans. Og det, jeg hater folk som spiller, som jo, teamer sammen, selv om jeg gjør det. Så er det ikke gøy. Så jeg vet hva jeg lever, og så snakkes vi. Ha det bra.